kjære alle sammen. Gratulerer så mye med dagen. I dag står jeg her på Kars, stedet der 17. mai-toget på Feie starter. Der sommerfuglene kiler i magen. Og der diskusjonene rundt fanebæringen foregår høylytt. Der korpset plutselig finner ut at de mangler en stortromme. Stedet der alt dette er ordnet før man kommer til svingen i rundemannsbrekka og blir møtt med ventende flagg. I år kunne vi ikke samles her for å gå i tog. Derfor skal vi sammen gå denne runden digitalt. Kom igjen, bli med! Det er ikke like god stemning her i svingen inn mot Tresneset som det pleier å være. 17. mai er dagen vi alle feirer noe felles. Der vi feirer Norges bursdag, frihet og at Norge er et land der vi tar vare på hverandre. Dagen da Norge fikk sin egen grunnlov på Eidsvoll i 1814, selveste grunnlovsdagen. Uansett hvor i verden man er, uavhengig av rase, legning og kjønn, danner denne dagen et fellesskap blant oss. Så selv om vi ikke kan være fysisk sammen alle i dag, ser vi likevel flagg og smil og hører latter fra hagene rundt omkring. Så alle har gjort en god jobb for at vi skal feire. Samtidig har vi en kreativ og løsningsorientert 17. mai-komité som har gjort sånn at barna på Feie får kjenne på at det virkelig er 17. mai. Tusen takk skal dere ha. Nå går vi videre. Flere på Feie feirer 17. mai her på sykehjemmen. En avstandshurra sendes til dere. Korpset har spilt for dere her i dag, men vi har savnet å stoppe her, synge nasjonalsangen for full hals og vifte med flagg. Hurra for dere som har tatt en stor byrde i året som har gått. Dere som i lengre perioder ikke har fått fysisk kontakt med deres kjæreste. Dere som har måttet se alle bak en maske. Nå går vi heldigvis mot lysere tider og mer fysisk kontakt. Vi går videre. Nå står jeg her og spør meg selv spørsmålet som jeg vet at mange av dere spør seg selv på 17. mai. Det store 17. mai-dilemmaet. Skal jeg gå snarveien rett ned her rundt til kirken, eller skal jeg gå rundt hele Børøen? Jeg får heller gå rundt hele, sånn at vi går 17. mai-toget på ordentlig. Se! Her er det norske flagget. Flagget som den 4. mai 1821 ble vedtatt i Odelstinget og videre støttet i Lagtinget. Det var bergenseren, skipsrederen og riksforsamlingsmannen Fredrik Meltzer som ikke var fornøyd med flaggkomiteens innstilling til det som skulle bli Norges nye flagg. Han mente at flagget måtte ha en korsform, sånn som de andre nordiske flaggene hadde. Han lot seg inspirere av det franske flagget når det gjaldt fargene, og med de to inspirasjonskildene ser vi flagget i rødt, hvitt og blått, som i år er blitt 200 år. Vi har kommet til veis ende i 17. mai-toget, også i talen min. Men til slutt så vil jeg si at dagen i dag vil bli husket som en helt spesiell dag. Den kommer i år som i fjor til å bli husket som nasjonaldagen, der vi sto langt fra hverandre, men likevel nærmere enn noen gang før. Dagen som danner et fellesskap mellom oss. Dagen vi skaper samhold og er spesielt opptatt av å ta vare på hverandre. Bare for det at det er 17. mai. Så igjen, kjære Feie, gratulerer med dagen!